Hei og folkens, og vent nett, velkommen tilbake til en ny video. Tilbake til Mirsage Catalyst. Forrige episode, og så ting har skjedd. Så jeg har lyst til å gå tilbake, vite hva som skjedde, så må jeg selvfølgelig gå tilbake til de forrige episodene, og så for å forholde deg oppdatert, hvis du har lyst til det. Men vi skal nå fortsette her, så kan du snakke videre med henne, Rebecca her. Fortsette med Rebellion. Breaking news. Rebecca Thane. So. There's a fighter in you after all. I was afraid you'd chosen the path of your parents. Don't get me wrong, they meant well. It's just that the world wasn't ready for their ideals. And still isn't. I expected you would. We grabbed quite a prize. What do you mean? Yeah. It's all over the news. That's Isabel Kruger. Gabriel Kruger's daughter. Firmasjefen Gabriel, tenker jeg. Eller Gabriel, jeg husker ikke så mye å slå i natt. Jeg spiller bare for gameplay, for det var vittig gøy på parkour, synes jeg. Come to interrogate me some more? She put four of my people in the infirmary. We know who you are. Then I suggest you let me go. Maybe. Kanskje. Alive or dead depends upon what your father offers in return. I can't imagine Kruger caring for anyone. You were at Elysium, and you murdered my friends. They were leeches. You all are. And you're just a tool. A broken one. A pawn in their mind. I've seen enough. Let her stew for a while, and you and I should talk later, Faith. Alt jeg vet, kan kanskje Gabriel bry seg om datteren sin. Vi må bare vente og se. Åh, mørkt her da. Litt kult å spille om natten også da. Flyr vi oss opp, drar oss opp. Holder farten her til... Åh, du ser noen ekstra ting. Bare ta den mens vi går, hvorfor ikke? Jeg bryr meg ikke om de nå, så får vi hoppe videre. Ui. Og gjøre enkelt, ta det ut og sånn. Did you guys really kidnap Isabel Kruger? Kruger's own daughter? Ballsy move. I'm surprised Rebecca let her live. Det her er gamle hjemmestedet vårt her. Og... Er noen skurke her? Det var jo politiet var jo her. Vi åpner litt ting her. Bare plukke oss med oss ting mens vi kan. Hvis ikke hit. Hvorfor... Ja, han ble det. Jeg er død for å se her. Jeg er nødt til å ta disse her folka. En fatality. Jeg er trygg her nå. Men jeg har ingen soldater da. Det er voldsomt til sånne sentries da. Jeg vet det, jeg skal ta ut denne her, men hvordan skal jeg gjøre det? Maybe Kruger will get the message. Better clear out before they send reinforcements. Yep, til å løpe her. Men hvor skal jeg løpe? Jeg skal bort hit, ser du til, eller ta feil? Nei, jeg får, jeg ser hvor jeg skal løpe. Ok, ok. Da er vi så kommet igjen etter. Hvor pekte du meg? Jeg klarte det. Nå lager en ny upgrade. Bort her. Aha. Du snakker med Isabel her. Fengselsjenta. Du igjen. Disappointed? Jeg don't care either way. You'll be dead soon. My father will have this place raised to the ground. Anything for his dutiful daughter, right? I'm sure you'll make a fine exec someday. Whatever. What do you want? My friends.
I know they're not all dead. Well, they might as well be. You'll never see them again. Where are they? Why didn't you ask my father? I knew he's eager to speak to you. I'm sure he is, but I'm asking you. If the information holds up, I'll get you out of here. Du hjälper mig? I don't know where they are. Jag hjälper dig. And the records can only be accessed through the Krugersec mainframe. Så är Marita också. Good luck with that. Lock's my thing. Safe. Plastic. Can you help me break into KSEC HQ? I need access to the mainframe. KSEC HQ? You mean the dogs? Sure. Then let's do it. Let's go. Whoa, hey, the hammer. Where are you? I got news about Noah. He might still be alive. Fortsatt mörkt där. Yep. Jag känner upp. Ah, lap, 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 lap. Alors, de soldatene bare. De som har stoppet opp og stoppet den der fantastiske fan. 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 Hva skal jeg kalle for? Hvordan? Jeg roter skikkelig til. Hva skjer med hva da? Sånn. Er det? Ok. Du synes det? Kanskje hun skal hjelpe meg med diversion? Jeg er ikke sikker. Kom oss gjennom her. Ned gjennom her. Hui. Au. Jeg lander litt dårlig der. Ja. Hvor nå? Hun ville ha meg over her. Ok. Da tar ikke den. Så gjennom her, sant? Ja. Det var et gap her. Ikke store gapper, men i hvert fall et gap. Ta litt en chip til, hvorfor ikke? Hehehe. Og var det borte her, sant? Jeg ser jo målet borte der. Men det er et godt stykke igjen da. Sjekk der, gitt. Hehe. Hva skal jeg klare til å komme opp på den, altså? Ok. En liten scene. Skal vi se, jeg må... Både her og der, tenker jeg. Skal vi se... Jeg vet ikke! Det kunne nesten se ut som Endgame, dette her. Men hva vet jeg. Sjekk her, gitt. Det var en flott utsikt over byen. Havn og greier. Wow. Stilig. Her liker jeg. Yeah. Jeg vil ha meg bort dit da, så jeg må gjennom... Litt sånn både hui og hei både her og der. Det er litt lomme jeg skulle greie det landet der. Vi får fortsette med sånne snurås-operasjoner. Ja, bare for å akseptere denne her. Hvor nå? Her? Det var allerede en NATO-patrol nær deg. Jeg har hatt dem respond til en policy breach. Make sure you get on it.
somehow. Ooh-wee. It's there. You need to catch it before they leave. Follow it, and then use the mag to attach to it when they stop to hover. Okay, damn it! They're going to the wrong coordinates, idiots! Go after it, Faith! Finally! That stupid pilot can't navigate at all. I got them to stop. Use the mag before they leave. Tango oss på helikoptera. Ok, det er litt ofte da. Helikoptertur. Don't worry. You're shielded by their interference field. But what if someone sees me? You know, with their eyes? Whoa. Oh, well, they probably won't. For en vanvittig utsikt over kroppen og byen. At the landing pad, of course. Then make your way through the maintenance tunnels to the big dog, where their service stacks are. Faith, get off now! Ja, jeg lander i hvert fall. Jeg lander. Nothing broken. I think. Sorry about that. My override didn't work. If you can't find a way in, try going down on the outside. Maybe you could slide down the roof. Ned. Ja, en fin liten rull. To access prisoner data, you have to connect to the main server stack in the big dog. Okay. This better be worth it. You're the first ever to break into the dogs. You'll be a legend if you survive. If I can survive, yeah. Yeah. Allerede rekord av 40 minutter nå. Jeg er spent på hvordan jeg kunne kutte ned til dette til under 20 minutter. Once you get to the fan system, you're at the main server stack. You should connect to one of the priority switches. Then I can take it from there. Okay. Den er i serverrommet nå, et eller annet ting. Det er det over her. Jeg må bare ta en liten titt på det serverrommet, det er helt vanvittig. Holy shit, ass. Au. Ok, men jeg kan i hvert fall lande inn i det der voldsomme serverrommet, altså. Holy shit, sier jeg, ass. Alright, I'm there. Connecting to a priority switch now. Yeah. Hacking. I'm up. Diving in. Be ready to get out fast. Always am. Okay. I have access. Wow. Let me see. Prisoner data. There. Got it. And there. We're noticed. Get out. Wait. One more thing. Grab anything you can find about Isabel Kruger. Searching. And there. Done. Good, good. Now get out. I'll start the decryption. Okay, hvor vil jeg ha meg nå? I managed to delay the alarm, but it'll go off in a few minutes. Ok. Begynte litt å lure. I den her. Små trange rom i den der plassen jeg må gå gjennom oss. I'm at the lobby. No, the train is just leaving. You have to wait for the next one. Hallo der. Skal jeg bare stå her nede og vente på det som går her? Ting fungerer som ikke jeg vil at det skal fungere. Ah! Oh shit! Han fikk et klart kikk av meg. Tog, please, kom til meg. Her kommer han, Karan. Thank you.
Heiß! Oh yes! Ertränkte Joe! Oh, deile! Es drasse mir so lauten drauf. Oh, er war voll das Teile, hat der Tor gekommen. Anything on Noah's records? I might have a way to find out. Okay, I'll check up on Isabel Kruger next. Thanks, Plastic. Talk soon. Oi, oi, oi. I'm glad I came out of here. Damn, Steiger. Okay, altså, jeg har nå rekordet i 55 minutter. Jeg tviler om jeg kan få rekordet ned til 15-20 minutter. I så fall må jeg dele den opp i to episoder. Det finner jeg ut når jeg skal redigere nå. Oi, oi, oi. Men hvis du er ny til kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Del med vannet kommentar, trykk på tommel opp, og sette noen spriser også. Og inntil neste gang, til å snakke med deg. Hei, bra.